takke for de to som allerede har vært på stolen her. Nå skulle det jo i utgangspunktet være friomsorgen som skulle kommet opp og si litt om det arbeidet de gjør, da friomsorgskontorene gjør etter løslatelsen. Men av 485 årsverk og 38 kontorer så har vi ikke klart å få noen til å stå her i dag. Vi fikk et tilbud nå, for 3 minutter siden, om at det var en som kunne ta den jobben der, men så enkelt det ikke. Dette her nemlig planlagt, det vi holder på med her. Men vi takker for tilbudet. Jeg holdt på å stille opp for forvaringsdømte en gang friomsorgen hadde et arrangement på Litteraturhuset, skulle jeg kunne si litt om erfaringen med forvaringsdømte. Og da fikk jeg akkurat det samme svaret. Nei, det kan du nok ikke. Dette her vi planlagt lenge. For den som skulle si noe om forvaringsdømte, var forhindret for å komme. Jeg må si jeg også er veldig imponert at det ikke så fryktelig mange som har gått. Og det pleier jo alltid å være etter første pause, så det er tydeligvis at vi har et publikum som liker det vi holder på med da, Michelle, i denne saken her. Det var snakk om det med motivert, at den innsatte må være motivert, og vi har sett den beste motivasjonen er håp. Og er ikke håpet tent hos den innsatte eller den hjelpetrengende, så blir det veldig lite hjelp. Og så kan vi godt skylde på at den var ikke motivert, men hadde den noen forbilder som kunne være med på å motivere. Derfor er jo frivillige organisasjoner og brukerorganisasjoner veldig bra. Det var veldig moro. Vi var på Randaberget fengsel, vi har jo noen her nå i dag, og KDI var der med en delegasjon fra Russland. Og det hun der direktøren fra Russland sa, jentene hos oss skulle ha forbilder som deg og Nina. Ikke sant, KDI? Nå er det dypt inne i telefonen, men det sa det. Jo da, tommelen kommer opp. Tilbakeføring til samfunnet og ettervern. Nå var det jo sånn at vi tok et utgangspunkt i garantien, for vi har hverken hørt om stortingsmelding 12, eller at det ordet garanti var gått ut. Det fikk jeg greie på av noen ansatte i Oslo fengsel. Nei, det der gjelder ikke lenger, det er ikke noe garanti lenger. Så da tenker jeg liksom sånn, ja, men har de lest den garantien? De kan jo fjerne det ordet garanti så mye de vil. Fordi det her handler jo om at den innsatte skal få de samme rettigheter, eller som alle andre, fordi de er borgere i landet her. Så det der ordet garanti, det er jo egentlig, ja, for å gjøre noe fancy-dancy ut av det kanskje, jeg vet ikke. Men til alle dere som jobber med å hjelpe en straffedømte tilbake igjen, ikke heng dere opp i ord. Ta og gjør jobben deres. Ja. Det som jeg synes er veldig morsomt da, det er jo det at det står, altså den stortingsmelding som kom i 2008, nå kom det da igjen i 15 år, men det visste jeg ikke noe om da. Men det er jo ikke noe nytt under solen, dette her. Det står det også i stortingsmelding 37, for nå holder jeg meg helt konsekvent til den, fordi jeg har lest den. Jeg er da en brukerrepresentant som skal prøve å hjelpe en straffedømt og likemann tilbake igjen til samfunnet. Derfor er det viktig for meg å sette meg inn i hva jeg jobber med. I 1841 så sa de dette: må man ikke forlate fangen i det kritiske øyeblikk han derfra løslates. Omsorg for den løslatte fange og den derved bevirkede eller dog tilsiktede forbrytelse at hans tilbakefall på forbryterbanen utgjør således en nødvendig betingelsen for en varig virkning av behandling i straffeanstalten, og en lignende omsorg bør også blive den løslatte varetektsfangen til del. Så nytt var den der. Jeg jobber jo også litt innenfor østlig medisin, og der snakket de om psykosomatiske plager for 5000 år siden. Vesten kommer litt etter, et par år etterpå, 1979, så ble det begrepet innført i vestlig medisin. Så det er enkelte områder vi henger etter da. Men
løslates fra fengselet skal ha en verdig bolig å gå til, en skole, et behandlingstilbud, og få et tilbud om behandling for rus og eller psykisk sykdom. Nå det jo sånn at for mange så kan dette mer tilsynelatende være på plass. Fordi de har et tak over huet. De har en DPS-samtale om 4 uker i forhold til rus. Og den har fått sorteringsjobb på Fretex med å sortere søppel og papir. Så da på en måte alt på plass. Om det ligger litt innunder interessefeltet til den som skal ut, det ikke så viktig. Bare vi kan huke av hva vi har gjort. Det vår erfaring. Nå det sånn at behovet jo forskjellig fra menneske til menneske. Det jo, som du sa, det jo en veldig sammensatt gruppe av forskjellige, så det ikke det jeg sier at ikke de behovene der. Men det kan også være at det kan være smart å snakke med den det gjelder, om det her tilfredsstillende. Det står også i Stortingsmelding 37 at 30% har vært i barnevernstiltak. Vi vet veldig mye om mennesker som har vært i barnevernstiltak, kanskje fra de var født. Og vært en kasteball fra fosterforeldre til beredskapshjem, tilbake til en ny fosterforeldre, til inn på en barnevernsinstitusjon, inn på en ungdomsinstitusjon. Det har negative konsekvenser med å vokse opp på den måten der. Jeg pleier å si jeg var så heldig at jeg ikke ble fanget opp av barnevernet. Jeg var i utseksjon, jeg vet du, Kristian. Ja, der holdt meg der. Så det noe med at 30% har opplevd at ha nær familie i fengsel. Vi vet noe om arv og miljø, og hvordan det kan påvirke. Vi har jobbet med, i hvert fall i Oslo fengsel, hvor det har vært 3 generasjoner samtidig i fengselet. Vi tok også en liten spørreundersøkelse, studie, litt sånn uhøytidelig i retretten da, med 165 forskjellige brukere hos oss, og 60% av dem fortalte at de hadde pårørende som selv hadde rusproblem. Vi vet noe om sjansen for å bli rusfri i den type miljø. Det med arbeid, nå det sånn at det veldig mange som sier at jeg får mer penger av å gå på sosialen enn jeg får av jobb. Nå det jo ikke sånn at arbeid bare lønn og penger. Det har også mye med tilhørighet å gjøre. Har du ikke jobb, så du utenfor. Og det å være utenfor, det gjør noe med deg. Vi har også sett at det mange som har såkalt tilsynelatende veldig fungerende, man har jobbet, man har familie og alt sånt, men hvis vi går inn på CV-en deres og ser arbeidsvarighet, så vil vi se noe annet. Og det handler veldig mye om utholdenhet og føle at den en av mange. De fleste av oss rusavhengige, jeg sier ikke alle, har jo med at ja, men det gjør ikke noe det jo bare meg som forsvinner. Vi tenker ikke at vi en viktig brikke i hele, fordi vi aldri har vært inkludert på den måten. Så det med fattigdom. Det ser jeg jo spesielt mye hos de som ikke etnisk norske. Hvordan de kjøper seg klær som i hvert fall ikke jeg har noen mulighet til å kjøpe. Nå jeg lavtlønnet da, men altså det ikke så veldig mange andre heller som har råd til å kjøpe klær som mange av dem har. Kjøper seg vesker, altså menn som kjøper seg vesker til flere tusen kroner. For eksempel. Det jo litt fordi de føler at de gjennom klær og sånne type ting viser en identitet. Det mye skam knyttet til det å være fattig. Og så det med bostedsløse. Hvis ikke du har en bolig du trygg i, så har du ingenting. Du har ikke noe fundament du kan jobbe ut fra. Du har ingen steder du kan vende deg tilbake igjen til. Hospits eller en midlertidig bolig ikke noen sikker bolig og ikke noe fundament å jobbe ut fra. Vi ser ofte at det ikke så fryktelig mye differensiert behandling som bør komme på banen.
men det bør komme mye flere differensierte botilbud. Noen fungerer veldig greit i egen bolig, andre har ikke boevne i det hele tatt. Sykdom er jo også det samme uten jobb, og hvis du er mye syk, så faller du utenfor. Og for oss rusavhengige, nå ruset jeg meg fra jeg var 10 til jeg var 34, og jeg var jo aldri somatisk syk eller kroppslig syk før etter at jeg ble rusfri. Gudskjelov så har jeg skapt min egen arbeidsplass. Jeg fikk diagnosen i 1996 behandlingsresistent. Det vil si at på godt norsk ikke behandlingsbar, og fikk en uføretrygd uten å ha søkt. Fra 96 og frem til i dag så har jeg da altså gitt 14 tidligere rusmisbrukere, noen også straffedømte, noen også pårørende barn av rusmisbrukere, arbeid. Så jeg pleier å mobbe hun psykologen som var med på å gi meg diagnosen. Det er lov til å ta feil selv for deg. Nå var det jo sånn at jeg fikk jo hjelp gjennom en som ga meg håp om at det gikk an å leve et normalt liv, selv om jeg hadde hatt en fæl start. Og så er det da 60% som er rusmisbrukere. Og når vi vet at det er sånn det er, jeg tenker på det du sa, Randi, om at retten vurderer hva som liksom kan være årsaken til at ting skjer på nytt igjen, eller hvor lang tid er det siden hendelsen skjedde sist, så burde de ha sett hva var det som ble lagt til rette for at personen skulle klare seg. Jeg jobber også med noen av de yngste innsatte i Oslo fengsel, det kan Ole bekrefte. Og det som er veldig trist der, det er at de unge, de velger å gjøre kriminelle handlinger for å komme inn i fengselet. Faren er jo at de kan ende opp med forvaringsdommer. Hører du meg nå? Ja. Tilbakeføringsarbeidet har 3 hovedaktører, står det da i stortingsmelding 37. Den straffedømte selv, kriminalomsorgen og samarbeidende etater. Kriminalomsorgen skal sørge for en forutsigbar og trygg løslatelse. Nå har jeg altså vært med lenge i gamet her. Jeg fikk den første, den kom fra Oslo fengsel i 2001, fra friomsorgen. Det het KIF den gangen, og det heter KIF i hodet mitt enda. Der har jeg møtt fryktelig mye rare personer. Det har vært altså folk som har kommet i miniskjørt og utringning ned til navlen for å ta imot straffedømte som skal ha møteplikt. Og til da folk som har hatt et veldig ryddig og ordentlig forhold i forhold til det mandatet stillingen deres har. Og har veiledet, har hjulpet til, har sittet og tatt telefoner for å kunne hjelpe personen til å stå støtt. Hjelpe dem inn på vestlig, i hvert fall en som jeg kjente som ble hjulpet inn på vestlig bolig. Hvor friomsorgen var aktivt med hele veien og passet på. Bidro sånn at han kom ned til oss og fikk lov til å bli trygg ned hos oss. Var med og fikk akupunktur. Gjorde veldig mye fint for den personen. Og da til folk som egentlig bare er der for å motta lønn. Det å skape tillit, det gjøres ikke over natta. Det gjøres ikke over natta for dere heller. Det gjør det i hvert fall ikke for oss som er nok så skadeskutte. Det tar lang tid før vi kan stole på dere. Det var en straffedømt som jeg ble kjent med på CN, som er en restriktiv avdeling i Oslo fengsel. Han var ført den videre opp til Sandakerveien, videre opp til en arbeidsmarkedsbedrift. Han kom ikke med i veivalget i Oslo fengsel, for det var jo ikke startet der, kurs de holder der, som noen her nå har gått på. Men han startet på det kurset vi holder ute, som veivalget bygger på. I 1 år så satt han og prøvde å ta meg i lønn. Og så sa han, Rita, når jeg prøvde å ta deg i lønn et helt år, nå skal jeg velge å stole på deg. Og husk på, jeg skal velge å stole på deg. Det samme måtte jeg si om Petter, som hjalp meg til å bli nykter, som sitter her, som jobber i retretten nå.
Det at jeg måtte ta rennafart og si til meg selv, enten så må jeg stole på Petter, eller så må jeg gi F-en og bare gå ut og ruse meg. Takk og pris, så valgte jeg det siste. Og det gjorde også han, som jeg snakker om nå, og han jobber nå og har fast jobb. Han har kjøpt seg egen bolig med startlån, som dessverre da har falt helt ut av dansen. Det finnes ikke startlån lenger. Og han har fått lov til å følge datteren sin opp kirkegulvet, og han har sett at henne har kommet veldig an. Så det at kriminalomsorgen skal sørge for en forutsigbar og trygg løslatelse, det må dere ta kanskje litt mer inn over dere. At det arbeidet, dere må sikre at det arbeidet dere gjør i fengselet, for jeg vet at dere gjør veldig mye bra inne i fengselet. Kjempemye bra for dem som på tilbudssiden selv, og det ser jeg altså den straffedømte selv. Når den tar grep og får håp om at dette her lar seg ordne, så tar de grep og går i gang. Som det heter garanti, tilbakeføringsgaranti eller tilbakeføringsarbeid, så går det på det samme. Det skal hjelpe den straffedømte til å kunne klare seg i storsamfunnet. Hovedansvaret for et effektivt ettervern ligger i kommunen, og her har vi allerede problemer. Det den der forbanna differensieringen som i dette her feltet her. Det hus koblet på dommen, og det det for de fleste som vi jobber med i hvert fall. Da har de jo krav på tverrfaglig spesialisthelsetjeneste. Det ligger liksom tverrfaglig spesialisthelsetjeneste allerede der glipper jo. Og så skal denne tverrfaglige spesialisthelsetjenesten samarbeide med kommunen, og NAV, arbeid, sosial, altså det litt her og litt der. Det må være et mye mer felles arbeid, at en tar seg av ansvaret, for at det en som så forvirret, og veldig mange av oss rusavhengige har også posttraumatisk stresslidelse. Vi har vært utsatt for det mest ekstreme, noen av oss. Og det å være sammen med for mange mennesker samtidig, det ikke vår sterke side. Det heter at vi har tilknytnings- og relasjonsproblematikk, og jeg har til gode å se en rusavhengig som ikke har det. Det en grunn til at den ruser seg. Og da må på en måte vi må ta inn over oss den gruppa vi jobber for. Ja, men det må tenke selv. Ja, det kan du mene det. Men sånn ikke når du står midt i det selv. Det ikke så lett å tenke selv. Frivillige organisasjoner viktige støttespillere, og det jeg helt enig i. Veldig viktige støttespillere, men også her må både fengselet og den som det gjelder være litt kritisk. Vi har hatt altså unge på førstegangstjeneste til straffegjennomføring for friomsorgen hos organisasjoner som veldig liberale både med rusing og ser litt gjennom fingrene og ser, som Randi sier, litt sånn systemet og samfunnet fienden. Vi mot røkla. Og da det jo ikke så veldig smart å sende det en førstegangssoner ned på noe sånt nå. Det kanskje ikke politisk korrekt det jeg står og prater om nå, men det kan jeg ikke ta hensyn til. For det jeg må ta hensyn til nå, det den gruppa jeg arbeider for. Og vi nødt til å gå foran og gi håp, for ellers så det mange som går dukken. Og også barna til disse her. Så det å kanskje gå litt hardt inn og se på hva det denne organisasjonen her har som mål, og hvordan jobber de for å nå målet. Det gjør ikke noe det. Det får ikke være så jævla tolerant at de dreper folk på veien. Og så da det siste fra meg. Det å begynne å se litt på det den stakkaren prøver å gjøre. Se litt på at det et menneske som ber om hjelp for å kunne klare de utfordringene storsamfunnet og livet har å by på. Alle som sitter i denne salen her har dårlige dager, har utfordringer som må løses. Dere kan takke deres skaper for at dere både har fysisk, psykisk og mental styrke til å stå i dette her. Ellers hadde dere også funnet på veldig mye stønt og gjort mye rart. Så det som jeg vil gjøre nå, det også ta Michel opp. Han har jo akkurat kommet ut, og han har jo fått lov til å oppleve litt langsida.
hvor ikke arbeidet som er blitt lagt ned bak murene, har blitt fulgt opp på en god måte. Det er ikke sånn at dere skal sitte og føle på kritikk, men det kan kanskje være litt sånn